British theoretical physicist and cosmologist Stephen Hawking says we are facing a much more immediate threat and it's our own behavior. Det mannen sikter til er det jeg i mange sammenhenger har kalt revirkreftene. De har alltid gjort seg gjeldende og er fortsatt svært aktive, kanskje mer aktive enn noensinne, på tross av menneskehetens akkumulerte kunnskaper om revirkreftenes iboende faenskap. Kampen om ressursene, kampen om makt, som ofte kamufleres som en kamp om det gode mot det onde, det sanne mot det usanne, det rettferdige mot det urettferdige, det ærefulle mot det æreløse, det Gud liker og det Gud misliker. Hawking har rett i at apokalypse ikke bare er teoretisk mulighet. Apokalypsen, den virkelig store, kan også skje i virkeligheten. Men det sa vi også på 50-tallet, da den kalde krigen var svært kald. Og vi var i stand til å utslette menneskeheten flere ganger, da som nå. Vi kan stå den av hvis vi lar fornuften overstyre revirkreftene. Thank you.